Snake, bare... velkommen tilbake til kanskje vi gjennomfører. Sånn, det var en fin intro det. Den var god, veldig god. Yes, velkommen tilbake til kanskje vi gjennomfører. Vi spiller Metal Gear Solid The Twin Snakes til Gamecube. Og jeg har med meg min veldig, veldig gode venn Alexander. Hva er det heter for noe, Mathis? Skofterud. Skofterud heter jeg. Heter ja. Du Skofterud heter du. Mr. Skoft. Yes. That is me. Siste episode så tok vi, eller ikke vi, Alex tok og brukte 10 minutter på første level. Det var helt kurant og veldig moro å se på, synes jeg da. Veldig innenfor. Jeg kom i hvert fall videre. Du gjorde det, du gjorde det. Men vet du hva, vi skipper cutscenes. Vi skipper cutscenes. Dette er så kjedelig å se på for folk. Det er så kjedelig. Ja. Kort oppsummert, Snake kommer til en plass, han tar heisen opp, og han blir nå fortalt hva han skal gjøre. Og han skal invadere basen. Her blir introdusert til Mailing, som... Det er viktig å påpeke. Ok. Hør på de dialektene hennes. Hun har en helt ordinær amerikansk dialekt. I originalen så har hun asiatisk dialekt. Ja, hun har litt den der, hva skal jeg si, tilgjorte asiatiske engelske. Akkurat som du har russisk engelsk. Yep. Her har hun helt ordinær amerikansk, og jeg synes det ødelegger veldig mye av sjangen. Det er min mening. Ja. Veldig mange vil si, den gamle var rasistisk og sånn. Det synes jeg ikke er sant. Det synes nei, jeg ikke er tilfelle. Nei, absolutt ikke, for det hadde jo vært realiteten hvis man hadde hatt en bakgrunn som hun. Ja, jeg synes det er helt kurant. Helt innenfor, helt innenfor. Men ja, vi skipper codec moments og sånn. Ja. Og så får du bare følge litt med på om det er noe vesentlig jeg går glipp av, eller noe jeg glemmer, som de snakker om da, på codecen. Ja, fordi det kan jeg også nevne med en gang, at vi nevnte jo forhold til forrige episode, tror jeg det var, at jeg er veldig stor fan av den serien her. Ja. Faktisk et av de spillene jeg liker aller mest i historien, faktisk. Og jeg husker det aller meste. Tingene som skjer etter spillet her er faktisk ting som jeg har husket i mange år etterpå. Ja. Så alt av sånne telefon eller sånne telefonnummer og sånt, det husker jeg. For eksempel nå så ble det informert om hvilket nummer du skal ringe for å save. Fordi måten fungerer på det spillet her, for dere som ikke har sett spillet før, er at du ringer til Mailing på et spesielt telefonnummer eller kodeknummer, og da saver det for deg. Det nummeret er 140.96. Dette er sånne ting jeg husker. Du er min merkantile, du da. Du er min sekretær. Absolutt. Og tar vare på alt som er av vesentlig informasjon. Jeg tar vare på det, mann. Jeg har et, det er kjempegodt å høre. Jeg har et spørsmål, ja. Fordi den kontrollen her er fortsatt litt uvant. Ja. Det står Ina på. Jeg har ikke peiling for det står Ina. Helt ærlig. Under den så står det det. Men hvordan er det jeg kan sikte med gunneren min? Det skal jeg fortelle deg. For å sikte med gunneren, hold inne A. Hold inne A, ok. For å gå inn i first person mode, så trykker du på den der. Da får du sånn. Og det er sykt mye enklere. Dette nakkestøtte. Og så kan jeg for eksempel, der er det trigger-knappen regner jeg med til høyre. Du bare slipper A. Og da skyter jeg. Du slipper A? Fordi A bruker du til å trykke inn avtrekkeren, og A for å slippe. Og da skyter jeg. Ok, så hvis jeg ikke vil skyte nå, da... Da kan du gjøre sånn her. Åja, du bare retter ut. Ok, ja. Ok. Da er jeg med, da er jeg med. Jeg skal prøve. Oh, ok, sånn, sånn. Yeah, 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 boy. Yeah. Og så bytte. Sånn. Ok, greit. Yep. Vi prøver å ta item der, men oi, det er jo der, lys da. Du er såpass tøff, ja. Hjelper det om jeg legger meg ned, selv om det er lys der? Nei, du har jo muligheten her nå da, men da... Oi, nå var du... Wow! Og så inn i... Baki her. Inni baki der, ja. Det var den knappen, ja. Inni baki der. Og der er SOCOM-en. Der er SOCOM US Navy SEAL, vet du. Første geværet, første pistolen du får i originalen er SOCOM-en. Ja. Og det er vel herfra? Hva sa du? Det er vel, altså, i originalen, ja. Så er vel SOCOM-en, den plukker du vel opp her? Ja, ja, akkurat samme sted. Akkurat samme sted. Det eneste som er nytt er at M9, det er jo sånn tranquilizer-greie. Den finnes ikke i originalen, men den kommer med Metal Gear Solid 2. Fordi i eneren så mener jeg sterkt at det ikke finnes noen tranquilizer darts. Nei. Det finnes bare dødelige våpen. Ja. Men her så har de puttet inn det, fordi det gjør veldig mye med gameplay. Du kan få folk til å sovne, komme deg forbi dem på den måten der, i stedet for å drepe. Du trenger ikke å drepe en hel haug bråte med folk. Absolutt ikke. Nei. Det er jo det jeg må virkelig si, og det som var så jævlig kult med det spillet her når det kom ut, var jo nettopp det at, og det pratet du litt om i forrige episode, dette her at... Det at andre spill før det her, følte jeg på en måte veldig mange måter de tvang deg til å drepe folk,
på en måte det var rene actionspill. Ja. Mens Metal Gear Solid, de sa liksom at ok, her har du begynnelsen, her har du målet. Det som er midten i veien kan enten snike deg rundt, eller kan du drepe det. Ja. Det er helt opp til deg selv, og det var ganske kult. Og jeg liker den snike-greia. Mm. Jeg vil ikke drepe folk bare for å drepe. Men jeg lurer på om jeg... Hva er det du gjør for noe nå? Jeg prøvde å snike meg forbi han der. Ja, ok. Det gikk ikke så veldig bra. Nei, jo, det ble bra. Og så prøver jeg å legge meg ned, og det funker ikke så bra. Nei! Du, hva skjedde nå? Jeg kom der, trykker knappen. Wow, det klarte du faktisk. Det hadde jeg ikke trodd. Det var, jeg skulle til å spørre før jeg prøvde om jeg kunne legge meg ned og snike meg forbi han. Tydeligvis ikke. Han altså, står der og sover, og jeg ligger på bakken og sniker meg, og han våkner av det. Jeg måtte bare kommentere på det, at hvor er logikken bak av det at hvis en står foran deg, og så ligger han på bakken og sånn der. Han sto og sov! Ja, men han sto jo duppa. Han sto okay. og duppa litt, ikke sant? Hvor mye lyd lager du når du ligger på bakken og kravler bortover, Mathis? Det er ikke det, han bare duppa litt. Se her, ja. Det er en kodek som du må ta. Se på han. Jeg husker hvem det der er. Du husker hvem det der er? Jeg husker hvem det der er. Det er McDonald Miller. Det er det han heter. Nei. Jo, det er det han heter. Nice! Nei, det er han. Det. Nice. Ok, han snakker om bootcamp instructor. Oi! Sånn. Jeg trykket på A-knappen to ganger, og så bare skippet han gjennom all dialogen. Det er det som er hendig med det spillet her. Du slipper å trykke for hver tekstboks. Ok. Du kan velge å gjøre det da. Du kan trykke på A en gang, og så trykke en annen knapp, og så skjer det bare. Men du kan også holde inn og bare skip it all together? Yeah, man. Ok. Yeah, man. Jeg har så jævla svett. Oi, kommer jeg til å drukne? Nei, du kommer til å overleve etter all sannsynlighet. Du har nok liv. Men jeg liv. Har veldig lite liv da. Det har du, det har du. Og jeg vet egentlig ikke helt hvor jeg er på veien i den airducten her. Ok. Jeg bare husker at det var et kult sted å gå. Av en eller annen merkelig grunn. Du kan egentlig ta til venstre her, tenker jeg. Kanskje. Ja, for det er ikke noe loot eller noe sånt som jeg kan plukke opp. Nei, her går det ikke an å komme ut. Tenkte du om det kom en cutscene? Det gjorde du ikke. Nei. Da går du ut. Cutscene er hvis du er hvis du er i andre etasje, mener jeg å huske. Hvis du tar airducten der, så kan du se ned på tankhangaren her. Stemmer det. Da kommer det en liten cutscene. Ok. Jeg må komme meg under tanksen, right? Helst. Jeg har så lite kontroll! Jeg vil legge meg ned, Ja, ikke løp, bare gjør sånn. Men... Nå kryper du. Jeg ser ikke kamera. Der, ja. Og så kommer jeg... Det er sånn, ok, hva skal jeg gjøre nå? Jeg vet ikke hvor jeg skal... Jeg vet ikke hvor jeg skal gå herfra. Da overtar Mathis. Mathis overtar kontrollen. Assuming control. Kan ikke du bare få meg gjennom det området her, for jeg husker det området her som skikkelig sånn frustrerende. Mm. Da jeg var kid. Jeg ble alltid bøstet her på en eller annen måte. Man vet jo at vet de at du ligger der og chiller? Nå vet de ikke det, nei. Fordi nå er den blå. Nå er den blå. Ikke sant? Når de er blå, så vet de ikke hva som foregår. Og når de er gule, så er det sånn, holy shit, det er noen her. Når de er røde, så er det liksom... Da drar vi frem minigunnen og bare... Ja. Rød er vel holdet skitt, nå er det noen her. Ja. Gul er det noen her? Ja. Det er litt sånn trafikklys... Ja, jævlig gjennomtenkt metafor altså fra Kojima. Ikke dumt, ikke dumt. Veldig, veldig smart. Det er ganske smart da, Kojima, egentlig. Så, hvis du får meg ut av det området her, så kan jeg kanskje prøve å ta over igjen. Åja, du gjør det her da. Må jo bruke verktøyet som man har tilgjengelig. Så tar vi og han går etter en liten tur. Skyter han i huet. Du har gjort det her før du, Mathis. Ja, jeg har gjort det et par ganger. Jeg har gjort det. Så kan vi jo prøve å lute den. Kan du se om han har noen items. Fordi du kan også snu på folk her og flytte på dem. Ja, og det er sykt handy. Jeg husker at du kunne plukke opp folk i originalet. Nei. Eller blande med noe annet. Det kan du ikke. Du kan plukke folk i toeren. Da fikk lov til det. I eneren så kunne de ikke gjøre på sin noen ting. Ok, da er det sånn fake news i huet mitt. Fake news, heter det. Fake news. fake memories. Fake memories. Det har vært så mye snakk om fake news i media nå. Ja, ikke sant. Ja. Det var akkurat det. Vet du hva?
Takk for at du redda skinnet mitt litt. Hey, no problem. Men skal vi kanskje vurdere å fortsette i neste episode? Det foreslår jeg. Gå opp den trappa der. Ja, det er... Åh, oh, perfekt segway. Vet du hva? Vi fortsetter... Vi, se nå. Vi tar neste halvdel av trappa i neste episode. Ja, kanskje enda før. Absolutt. Da sa jeg det. Unnskyld. Nå sa jeg kanskje jeg gjennomfører. Det er helt i orden. I neste episode av Kanskje vi gjennomfører. Ha det bra. Ha det bra. Hei, du. Visste du at jeg er på sosiale medier også? Sjekk meg ut. Kan trykke på Twitch.